den 9. april på den måten at min mor trodde det var tornevær. Men så skjønte hun at det var krig. Og så kom hun bare til meg og sa, Toris, det er krig. Så kikket jeg ut av vinduet, og der sto det soldater, tyske. Det var ikke bare én, men det var hvert hjørne hadde sin soldat i husene rundt. Nei, da blir jo folk ganske sånn nervøse og løp til, det var jo offisielle tilfluktsrom forskjellige steder i byen, og det samlet jo folk til all slags folk, og noen ga uttrykk for at ja, det er godt at de kommer og bomber sånn. Da er det tyskerne, men så var det noen som var rasende på engelskmennene som kom og slapp bomber her i landet. Så det var litt sånn amper stemning på tilfluktsrommet av og til. Under flyalarm så fungerte huset som jeg bodde i som tilfluktsrom i kjelleren vår. Huset vårt var forholdsvis nytt, mens masse hus rundt hadde ikke kjeller. Derfor så kom de til vårt hus, som da hadde stor kjeller, og betraktet det som et tilfluktsrom. Jeg opplevde den som først ingen lyd, men bare noen flammer gjenskinnet i et stort vindu. Og så smalt det. Da smalt det slik at da ble jeg tatt av lufttrykket og båret gjennom stuen og ut i entréen. Der ramlet jeg ned. Og så var det å gå og komme seg ut der døra lå flate nedlagt. Det var et kaos alle steder. Og så bare tok min mor hånd over ansiktet mitt for å tørke vekk blod. Og da så hun, og jeg kjente, at det var fullt av glassbiter i hele ansiktet mitt. Det gjorde at vi senere på dagen måtte på en sånn hurtighjelpstasjon. Der trakk de ut med en pinsett. Trakk de ut alle glassbitene, men en sto igjen som de glemte, og den har jeg fortsatt i huden. Jeg gikk jo da på Sandviken skole i 5.-6. Og vi hadde jo klasserom mot sjø. Vi var veldig heldige. Rutene gikk jo, alle rutene i skolen forsvant og sto i veggen på andre siden. Men vår klasse var umåtelig heldig, fordi at det var, jeg mener at den eksplosjonen startet klokken 9. Den tiden så skulle vi jo, det var vanlig det at når vi var kommet til klasse, skulle vi ha til å synge et vers
Det kan være en eller annen, det kan være salm, eller det kan være en eller annen sang. Vi skulle synge, da stod vi opp. Vi satt oss ned, så skulle vi si at ja, ta frem leseboken, for eksempel, eller det var et eller annet sånt. Og akkurat det vi bøyde oss ned og tok opp der, så smalt det. Og da gikk ruten i veggen på andre siden, uten at vi ble truffet. Men det var elever som ble truffet av glassplinter og blødde fælt. Og når jeg kom hjem, så bare lå der en lapp på kjøkkenet, det var min mor, vi er gått til fjells. Jeg tenkte, ja, hva gjør jeg nå? Og ikke, det var ikke et helt vindu i hele huset. Alt var vekk. Av lufttrykket. Og så jeg ruslet og fikk opp på skredderdalen og kom og tok disse igjen. Og det var jo, det var menn da, det var damer, det var barn, det var et helt tog av folk. Så var livredde, for de visste egentlig ikke hva det var konsekvensen kunne, hva det var, hva konsekvensen kunne bli. Så var det en liten sti inn, og at nå sitter malerskare. Og der inne lå det en rød hytte, den ligger der enda. Der brøt de seg inn, og der samlet de seg, og der fant jeg min mor igjen. Plutselig, ja, så ringte jeg på døren, og han hushjelpen lås åpnet, og der stod det to mann. Den ene var norsk, snakket bergensk, og sa det er fra politiet. Ja vel, jeg skjønte jo hva det var. Og så kom han inn, og gikk rundt og så, og lette liksom det var noen mystiske papirer og sånne ting. Jeg fant jo ingenting der. Så sa de bare, ja, ja, du får bli med oss. Ja, men jeg har jo ikke gjort noe galt. Nei, ja, ja, det er greit da, men du får bli med. Og tok faktisk trikken, vi tre. Så vi kom da til Gestapo-huset. Og der var der celler, og der var der, for å si det rett ut, torturrom. Så satt vi der en stund, og så sa jeg, ja, hva er det du, hvorfor sitter du sånn? Du svarer jo ikke. Nei, jeg bare venter, sa jeg. Ja, hva venter du på? Hvorfor kommer du hjem? Ja, da var det at forestillingen begynte. La meg tvers over en sofa, en sånn lenestol, og tok fram køllene, og disse to de byttes om å slå. Oktober 1944. Under andre verdenskrig ble en skole i Laksevåg bombet. Det var et britisk bombefly som fløy til angrep på den tyske ubåtbunkeren Bruno i Nordvågen. De fleste bombene bommet på målet og traff den vanlige bydelen i stedet. 193 sivile og 61 barn omkom i dette angrepet. Thank you.
Vi er fri! Det er fred! Et Norge i tindrende glede har feiret sin gjenfødte frihet i disse hektiske dagene. Vi har jublet ut i den gryende vår alle de lengsler og håp hver norsk kvinne og mann har båret i sitt hjerte. Undertrykkelsens endeløse år er forbi. Samtidig så vi jo og hørte folk som kjørte rundt i lastebiler, unge mennesker som viftet med flagg og sang seieren er vår, vi har vinni, seieren er vår. Jeg klarte meg, så de sa det vunnet. Jeg følte det slik. Men det var fantastisk å oppleve. Krigen var slutt, så var det noe som gjorde inntrykk ved siden av mange andre ting. Det var hvordan huset som nazistene hadde sitt kontor og sine ting, det ble revet ut vinduer, knust, kastet papirer, folk var rasende, rasende, rasende.